Oj, jag angrar. Fan, han minnar dem. Han var inte här, Ove. Är det inne i marken du skjuter på? Det är inte här, med sniper inne i marken nu. Jag springer bak oss i bildningen. På här sida, inne i marken, sörsida. Jag var inne i marken du skjuter på, sa han? Inne, ja. Hvor? Det er to saker. Tok to sniperer! Jep. Åh. Hvor sa dere på? Det er helt bak inne, jo. Inne i marken, det er helt bak. Og en rett til høyre, og en helt bak. Pass du litt, jeg skal til. Jeg vil skyte deg. Jeg dør da. Tok tre sniperer! Nice.